Hvordan føles det å være nominert? Nei, altså vi hadde en sterk første omgang. Følte at på de 10 første minuttene så hadde vi litt trøbbel på venstre siden, men vi gjorde noen rokeringer der rundt omkring ute i halvveis der. Og nå føler jeg at vi har en god begynnelse i det minste. Og du tror dere vinner til slutt? Ja, altså vi har problemer med, altså når vi kommer til den siste fjerdedelen, men vi fortsetter å angripe. Men du godt organisert? Vi godt organisert, herregud, det der vi har øvd på dette her. Så bra, og det altså visekategorien som gjelder. Hva har du lyst til å si til seerne våre? Du kan velge fritt. Tja, hvis jeg føler ikke så veldig mye, men jeg veldig... Hva det heter? Jeg veldig takknemlig. Jeg har, sånn, for å være helt alvorlig, så har jeg... Det et album som jeg har jobbet med i dedikert 3 år av livet til. Det er et album som består av forbudte låter fra hele verden, som jeg har oversatt til engelsk. Og som allerede har blitt utvist fra Russland, utvist fra Libanon, sensurert fra de største statskanalene i verden, og så videre. Så det å på en måte få vite at musikken er verdsatt her i Norge, det er en fin bonus i det minste. Men det har gått grundig til helvete etter at den plata kom ut. Det er bra. Ja, utvist fra Russland og så videre. Betyr det ekstra mye å bli nominert for en så viktig plate? Nei, det gjør ikke det, for at arbeidet er viktig i seg selv. Dem som har skrevet de sangene her, de er folk som har blitt drept for musikken sin. Det er folk som fortsatt sitter i fengsel for å skrive akkurat de sangene her. Og den takknemligheten som de viser, den takknemligheten som slektingene deres viser, lytterne deres viser, for det prosjektet her, har på en måte vært bonus nok i seg selv etter at plata kom ut for 3 måneder siden. Men for meg personlig, det er jo stas å være nominert i Spellemann, for faen. Det er jo... Det er det. Tusen takk for gode svar på dårlige spørsmål. Takk for praten og lykke til. God fest!